Supert. Kjør, 8, 8, 8. Spring, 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 kukke, spring, spring, spring. Velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Rovin. Og i dag, folkens, er tirsdag. Vi er tilbake med Survival Games. Jeg gleder meg kjempemasse. Så jeg tenker at vi tar bare å kjøre i gang med en eneste gang. Så skal vi se her nå, vi skal ta et nick. Vi skal ta og nikke oss, så vi ikke blir gjenkjent. Eller vi blir jo alltid gjenkjent, så hvem er det egentlig jeg prøver å lure? Men, nå står det koala her, tenkte jeg på koala bjørn. The koala bear PvP. Sånn, ok, da er nikket vårt Koala Bear PvP. Supert, vi skal ta og kjøre inn. Vi skal ta den matchen her, vi tar oss og gjør det. Så tenker jeg at vi starter veldig, veldig snart. Og jeg gleder meg kjempe masse. Koala Bear PvP, det er meg. Jeg var jo egentlig ganske barsk og ganske kul, jo. Men jeg gleder meg, vi kjører på. Så det ble en av de stores som ble mappet. Vi skal ta og spille på noe. Jeg føler at jeg spiller veldig masse på Surviving Games 7 og Edi Source-tida. Men det går helt fint, vi tar og kjører en gang. Det starter om 5 sekunder her nå, så da tenker jeg vi bare hopper rett inn i det. For håp at det er noe bra kistene. Og Toron, yes, vi fikk den takket. Åh, supert. Jeg må bare springe. Shit, jeg skal ikke dø nå. Jeg har en sverd i alle fall. Det er kjempebra. Åh, ikke ta meg. Jeg sør nå, ok. Der kommer han. Han har sverd. Ikke stakk meg. Hvorfor støkken din meg til en hjørne? Hvorfor gjør han det? Det er så teit. Åh. Ok, vi kjører på med en gang. Dette, jeg vet ikke om dette blir en bra dag, eller om det blir en dårlig dag. SK9, kjører på. Let's go. Supert, det ble ikke Survival Games 7 omgangen her. Det ble Liberitas som ble mappet. Vi spiller faktisk med mods akkurat nå. Det er ikke så veldig stort, men liksom vi spiller med 3 mods. Så det er veldig sjeldent at jeg spiller med mods helt tatt. Ok, det her var ikke lurt. Jeg trodde det var noen kista i midten her, men det var det ikke. Da kjører vi bare på med en eneste gang. Nei, så ble det bare litt sånn. Oi, her plutselig er det noen mods her i gamet. Det er ikke noe hver gang jeg gjør. Oi, der kommer det en til. Å herregud, vi bare spring. Oh shit. Jeg tok og tok han ikke, så at det var mods her og hele pakka. Ikke at jeg var redd for det, men liksom. Og nå kommer det jo folk da. Nei, hvordan skal jeg drape meg? Lover han sikkert ta meg. Ikke legge back, vær snill. Sverd. Ok, spring. Hva er det her for noe? Ok, vi springer her. Mot tallet her eller noe sånt. Vi bare kjører på. Kan vi komme oss ut til denne plassen her? Kan vi det? De er sikkert, garantert giret på å ta meg. Se her, nå kommer de her også. De kommer til å ta meg. Kan ikke bare gå inn her og stikke ut her? Vær still. Sånn, vi gjør det. Her er en dusj da. Jeg kan ikke gjøre noe her. Vi må bare. Ok, jeg er trapped her. Jeg er det. Nå er jeg. Shit. Der kommer han igjen. Herregud. Shalamaballa. Herre Jesus. Jeg må bare komme meg unna. Ja, yes. Supert. Mat da. Får jeg mat? Nei. Herregud. Ok, herlig. Ikke spring etter meg. Jeg er ikke en interessant type. Ikke spring etter meg. Her har jeg aldri vært før, så kan jeg bare være så snill og få lov til å være her. Vær så snill. Get away. Jeg skal bare ha kista her, ok? Skal bare ha litt mat. Jeg skal bare ha melonen her. Sånn, takk. Men spis. Kjører meg. Moderatoren er etter en fyr. Ikke ved å snu seg, for jeg springer over her. Nei, jeg skal ta den her. Au. Spring, søren nå, det går ikke, søren. Ok, vi prøver på nytt. We're trying a new match. Hvem skal ta? Hvem er det som er interessant? Ta den der. 180, vi bare kjører på. Mot det, for Isla de Rosa, jeg er faktisk ganske gira på Isla de Rosa akkurat nå. Jeg er veldig gira på Isla de Rosa, det er jo det beste mappet, synes jeg i alle fall. Jeg digger Isla de Rosa, så vi kan bare ta og kjøre i gang. Så da er det 10 sekunder igjen, folkens, Vi kjører på, jeg er superspent, jeg ser litt ned på hvor jeg kan dra. Jeg tror jeg kan ta og så dra bak her. Så kan jeg kan bare gjøre sånn her sånn, og så kommer jeg meg til biblioteket med en eneste gang. En bra kiste, kan jeg kanskje bare ta den her på min først. Ja da, her får jeg i hvert fall et sverd i hvert fall. Jeg har glemt det, slutt å tur. Ok, de kommer jo før meg da, de gjør jo det. Ok, bare slå meg ut, det går helt fint, bare ta og gjør det. Bare ta og slå meg ut, det går helt fint.
Why? Hvorfor gjør de det her mot meg da? Hva jeg har gjort? Ok, da tar vi det. Da tar vi det. Kom igjen. Nå tar jeg det, jeg tar det. Du har sikkert ikke selv. Ja, men du har flint stil da. Det har du. Han her da. Ja, han her er jo sikkert bare en tulling han her også. Kom igjen da, der da, sånn, herlig. Ta han, der da, supert. Ah, yeah, et kill i hvert fall. En til. Ja, kom igjen. Han har litt liv, han har litt liv. Sør nå, kom igjen. Han har så litt liv, kom igjen. Kom igjen, ja, spring. Herregud. Da var det meg. Shit, da var det meg. Det møtte meg. Han hadde fiskesang. Jeg så det. Han hadde en fiskesang. Ok. Yes. Jeg hadde den her faktisk også. Fiskesanga. Jeg så den ikke. Yes. Å, vi tok den. Supert. To der. Ok. Yes. Å, så bra. Så fett. Så herlig. Jeg tror jeg skal gå tilbake igjen. Jeg skal prøve meg på å ta dem. Jeg skal prøve å ha to piller. Jeg hadde gitt så veldig bra to piller egentlig. Men, altså det er bedre enn ingen. Men, jeg føler litt så ta ham nå. Han der hadde mye bedre armer. Han der tør jeg ikke å fighte. Her var det ingenting. Det var hive ut den der. Den trenger ikke jeg. Her. Ja, det er sikkert ganske lute overalt her. Hadde noen andre ting. Nei, jeg hadde ikke så mye spennende egentlig. Åh, vi bare kjører på. Vi bare gjør det. Ok, han her er i alle fall. Kanskje han er en urfaks. Ja, han så meg. Jeg hadde visst at han så meg. Jeg skjønte. Nei, hva gjør han nå? What is he doing? What do you do with the drunken sailor? Nei. Åh, herregud. Ok, nå springer jeg opp her. Nei, jeg kan ikke springe opp her da. Nå er jeg så død. Ikke ta meg. Jeg er så død nå. Hopp. Nei, ok, det var taket det der. Det der var ikke han. Jeg trodde det var hjelmen han, yes. Jeg trodde det var hjelmen jeg så på. Men det var det jo ikke. Det var jo så absolutt ikke hjelmen han, yes. Det var jo noe annet ting da. Det var et annet tak det. Det var ikke hjelmen, men det var tak jeg så på. Ja. Sånn går det. Her har du meg. Nei, nå får de gi seg. Nå får de gi seg her. Ok, han prøver å timme meg på. Der han, nå får jeg hit på han. Det er supert, kom igjen. Han må vel lave det her, ja. Nei, så kommer han etter meg. Hva er det her for noe? Åh, halv ett etter han. Jeg er så død nå. Ikke si at han kommer. Takk. Nei. Åh, det er sånn uflaks. Søren nå. Det er så uflaks. Det der er så teit. Why? Hvorfor må han gjøre det der? Vi tar han ikke hos det. Do not kill me. Please. Big fan. Nei. Do not kill me. Kill me, please. Ok. Supert. Da. Nå vinner vi. Straight line. Nå vinner vi. Catching fire, vi bare kjører på med skikkelig intensiv modus her nå. Nå bare virkelig kjører jeg på og bare sprenger ut all energien min. Ah yeah, det her går fint ass. Nå skal vi vinne, folkens. Jeg gleder meg. Alright, supert. Da er vi inne på catching fire. Vi skal bare kjøre her nå. Vi skal bare gå helt intensiv og bare gå helt crazy og bare kjøre på. Kjøre på inn til midten. Bare smekke hva kan der. Nei, ok. Smekke en til midten da. I alle fall. Ta det her. Åh, ja. Kom igjen. Ja da. Ja, åh, spring. Spring, Fredrik, nå. Altså, du har sagt at du skal klare i alle fall å komme lenger enn du har gjort. Nå skal du klare det. Ta den her. Kom igjen. Ta den. Hva han driver på med? Ok, vi bare tar den. Supert. Ja, leggings. Supert. Hvem er det her bak meg? Nordcookie kan ta den her. Jeg vet hvem Nordcookie er. Jeg vet hvem han er siden han er på fullt etter meg nå i snart 40 minutter. Så jeg vet ganske godt hvem han er. What if my biggest stalker in here? What if my biggest stalkers? Ok. Yes, skal vi se. Vi får bare masse. Vil du ta et sverd i stedet for kanskje? Så kan du ta oss og få det. Jeg kan faktisk ta oss og time Nordcookie. Kan ikke jeg ta og gjøre det? Jo, kan sikkert ta og gjøre det. Men vi skal ta og finne noen andre ting her, for nå har jeg ganske bra gear allerede. Jeg har det, han har boots, det har jeg også. Han mangler noen chestplate, han mangler noen leggings, han mangler noen helmet. Det har manglet ganske masse egentlig. Men jeg tror det skal gå ganske fint. Vi kjører på og springer bort hit og tar den siste her nå. Det er faktisk en del spillere igjen, altså. Det er litt sjokkende at det ikke har skjedd eller møtt på noen
oppi dalen her. Men for det her er luta. Her er jeg, vet du. Her er det, vet du. Nå, Kuki, er du med? Der, ja. Du er med. Supert. Her skjer den siste. Eller, så partiklene. Effekten, det siste. Ok, Luffy King. Are you going to do this? Are you going to fire us? Ok, litt mer boots. Det greller jeg meg. Greller jeg meg godt. Han har en hjelm til meg. Hun er lenge, faktisk. Sør nå. Sånn, der. Jeg slapp fra. Jeg vet ikke hva som skjer med meg i dag, altså. Jeg vet ikke hva som skjer med meg i dag. X-Linken. Alright, du har sikkert bedre sverd da. Du har ikke chestplate da. Det er veldig viktig at du, det du har. Chestplate er veldig viktig. Hvis ikke, så har jeg god sjanse. Men han har en fiskestang. Det vil si at han har en ganske god sjanse. Ja, ah, der har vi ny igjen. Skal prøve å ta han her. To stykker. Ja, ah, de er litt bedre, så. De er litt bedre. Hvis jeg kunne ha fått og tatt ut en i alle fall til... til noen cookie. Så har det vært bra. Så har det vært veldig bra. Supert. En bue. Har ikke noen piler, da. Men så... Nei, jeg fikk ikke noe bra nyttevann der, altså. Jeg gjorde ikke det. Ah. Skal vi se. Hjelp meg. Kom igjen nå. Jeg føler at jeg blir lav utrolig fort, da. Jeg føler at jeg blir sånn skikkelig lav utrolig fort. Kom igjen, ikke, nei, cookie. Der vet du, herlig, supert. Skal se, pasta, spring. Vi har en bak oss, ok, jeg må regenerate litt i alle fall. Sånn. Jeg skal prøve å ta den ut, jeg vet ikke om nå springer litt sånn rødblatt. Oi, shit. Der. Sånn, ok, nå får jeg alle for et slag på han. Ok, du tar den, ok, spring, ok. Ok, vi prøver, skal prøve. Ok, ta den her, ta den her. Der, sånn, vær så god. Trenger man den her, ta, sånn, der. Alright, da har jeg, vet du. Da er den, supert. Da har du litt bedre gear i alle fall, herlig. Åh, oh, jeg ble redd der. Jeg håper ikke jeg mistet noen cookie der. Jeg gjorde ikke det. Jeg gikk som laget kameraten min her nå. Det er jo det, selvfølgelig det. Luffy King og Paradolas. Teamet dem. Nei, kan ikke teame. Her vet du. Her er noen greier. Tror jeg. Skal vi se, hva gjør han egentlig? Hva? Ok. Han har full bue. Oi, nei, det var ikke meningen å ta det. Skal vi se. Hva er det han gjør, eller hva vil han? Vi er team, de er ikke team. Det er 8 stykker igjen. 6 minutter igjen. Noen minutter til refill. Skal vi prøve å gå på den, eller? Ja, det vi skal prøve på. Skal vi gjøre det? Skal vi prøve å ta den? Jeg er tusker på hva han har tenkt, altså. Jeg vet ikke helt hva han tenker, eller hva han ønsker å gjøre. For vi trenger en chestplate til Nordkukken, vi gjør det. Ja, vet du, jeg er så dårlig. Jeg bare gir opp dere bua. Den bua der, den gir jeg opp. Det er bare å si det med en gang. Jeg gir opp og begynner å prøve å skyte med folk med bua. For den er ikke i slag i dag. For å se det sånn. Den er ikke i slag i dag. Skal prøve å komme oss litt rundt, da. Skal vi se om vi får til å ta det ut den der. Ja, vi gjør ut det, ass. Vi gjør ut det. Server nå. Hva skal vi gjøre nå? Jeg vet ikke. 6 stykker igjen. 2 stykker det var. Midten er jo sikkert sjekket for andre items og ting. Får jeg veldig mange Snapchat fans her. Det er veldig hyggelig. Men det var evig mange da. Altså. Åja, det er så. Åja, ok. Det var så mange. Jeg trodde det var så mange, men det var virkelig mange. Paradolla det her. Han har fått på seg nytt gear. Nordkukki. Ah, det var han. Åja. Åja, jeg så ikke det. Jeg følte meg på en helt annen ting, ja. Beklager, jeg har følt meg, altså. Nå skal du få svi, Paradolla. For du tok ut Nordkukki. Selvfølgelig, så hvis jeg ikke har brukt opp de her pilene mine, hvis jeg har i hvert fall prøvd, så har jeg i hvert fall klart, tror jeg i hvert fall klart litt av ganske fint. Åh, søren da. Jeg fikk jo ikke med meg da. Jeg fikk jo ikke med meg at han død. Ja, det der var ikke noe bra. Fredrik, hva er det med deg i dag? Ærlig talt, hva er det med Fredrik i dag? Si meg virkelig det. Hva er det med Fredrik i dag? Nå bare prøver å challenge deg. Kom igjen. Du kommer den bak meg her også. Hva skal jeg gjøre nå? Ah, ok. Prøv å ta det på fall. Han er ikke...
kom igjen, jeg får mye bedre hit på meg. Jeg har ikke en sjans. Åh, ok, det er i alle fall ikke min dag i dag. Jeg klarer virkelig ikke å få bra match. Det er ikke hver dag, jeg kan ikke komme langt hver dag, og jeg kan ikke vinne hver dag, og hele pakka der, det bare går ikke for meg. Jeg som har vinner instinkt og sånn, så er jeg ganske skilt å tape, men sånn er livet, sånn er jeg. Det har sine oppganger, det har sine nedturer. Nei, oppturer og nedturer, ikke jeg så da. Jeg har noen oppturer og nedturer. Men yes, jeg må si tusen takk for du så på videoen her. Du får gjerne ta og legge en like på videoen. Hvis du likte den, tegner oss og kommenter, tegner oss og abonner. Tegner oss på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Du har det på skjermen akkurat nå, og du kan gå ned i beskrivelsen og... Og sjekk meg ut, ta gjerne oss og gjør det. Det er kjempehyggelig. Så får du ha en riktig god dag videre. Du får ta og kose deg kjempe masse. Så snakkes i morgen med en ny video. Har jeg noen tull? Har jeg den Norco-cookie som er på stalk med her igjen? Ok, ha det bra.